Ja, det er Steiner her i Holger Nilsens kontor. Det er mannen med Jon her. Ja, hei, hei. Du, vi har så kort, vi har en sånn kort liten spørreundersøkelse her. Ja vel? Ja. Du, altså, hvordan, hvordan vil du bli hentet? Jeg, det er ikke snakk om nå, ikke sant? Det er snakk om senere. Vi tar ett spørsmål gangen. Ok. Hvordan vil du bli hentet? Nei, vi kan godt komme personen og hente meg på døra, hvis du kan det. Hvis du kan det. Ja, hvor, men ikke nå. Jeg bare skriver adressen din her. Jeg var adressen din. Oppstadgata 4. Ja. Har du tid da nå denne uka her? Eller? Nei, det blir ikke før om lenge. Nei, da kan jeg spørre om når. 2070, kanskje? Nei, 80. Ja, du har ikke tid nå, da. Nei. Nei. Okay. Jeg tror vi får avslutte, ja. Ja, det. Ok.